Det å bo på gård, det gir meg en utrolig ro. Det er utrolig rolige omgivelser her som vi bor. Det var ikke sånn da jeg var barn at jeg tenkte at jeg skulle bo på gård, egentlig. Den drømmen falt litt på plass da jeg traff min mann for snart 11 år siden. Vi driver jo ikke denne gården, kanskje sånn som de fleste andre gårder i Norge drives, der man har monokultur og det vil si å dyrke bare én ting, eller ha bare én type dyr. Alle dyrene her på gården har sitt formål som de fyller, og de inngår på en måte i en slags sirkel. Så vi tenker, vi har litt sånn sirkeltenkning. Det var på videregående egentlig at jeg fant ut at jeg hadde en mulighet til å bli musiker. Det var ikke sånn at jeg egentlig gikk og drømte om det i den forstand, men det var liksom ikke noe annet jeg hadde lyst til å gjøre. Da jeg skulle søke på videregående, så søkte jeg bare musikklinje. Og da jeg skulle inn på konservatoriet, så søkte jeg bare i Trondheim. Så jeg har hatt en ganske sånn, når jeg først har bestemt meg for noe, så har jeg gått for det og klart det. Så det er jo kanskje en styrke i så måte da. Mitt instrument er jo da bratsj. Og for å illustrere så fantes det da jeg gikk på kulturskolen i Bergen 600 som spilte fiolin, 400 som spilte cello og 5 som spilte bratsj. Det som skiller fiolinen fra bratsjen er jo selvfølgelig størrelsen. Og det at det er et større instrument, det gir en annen type klang, en litt mer dypere klang ofte. Så har vi jo òg en streng som er dypere enn fiolinen. Jeg syns jo på mange måter at det å jobbe til SO er en veldig fin jobb. Det er jo spennende å jobbe med ulike dirigenter fra uke til uke. Ulikt repertoar, forskjellige stilarter osv. Jeg syns det gir meg mye å sitte og være en del av den store enheten som det Trondheim Symfoniorkester er. Jeg heter Frøydis Dødama, og jeg er tuttibratsjist i Trondheim Symfoniorkester og Opera.